Ok, vi inne her fra Trommel.no studio, og vi har besøk av Kent Kapstad, som sitter her. Jo. Og så var det dette med slagteknikk. Da tenkte vi skulle ta tittelen på pull and push. Push and pull? Push and pull. Altså, prøv å vise det sånn sakte i slow motion. Så jeg har vært litt et punkt der det er jævlig vanskelig overgangen. Ta andre hånda, så kan vi se litt. En av de få tingene der venstre hånda bedre enn høyre hånda, altså. Ikke sant? Åh, tungt i dag, ja. Vi prøver å ta etter hverandre. Nice, nice. Åh, det var tungt, ja.